er det torsdag igjen, og vi har vinteruke. Og den her var like vanskelig som nyttårsuka. Jeg vet ikke hva jeg skulle snakke om, men jeg valgte å snakke om hva jeg skal gjøre i vinterferien. Fordi da skal jeg faktisk noe, for en gangs skyld. Som jeg har nevnt noen ganger, tror jeg, er at jeg har en venninne som er utviklingsstudent i Canada. Og i vinterferien så skal jeg besøke henne i Canada. Og det blir veldig, veldig spennende. Jeg skal være der hele vinterferien, altså i en uke. Jeg reiser den 21. februar og kommer hjem den 28. tror jeg. Og det blir veldig, veldig spennende og lærerikt, tror jeg. Fordi jeg skal jo reise helt alene. Jeg kommer til å stå opp sånn midt på natta, og jeg må ta toget ca. 5 om morgenen inn til Gardermoen. Så må jeg altså sjekke inn bagasjen selv og finne gaten og alt mulig selv. Og jeg skal altså ta et fly som går fra Gardermoen til København. Fra København til Toronto, som er Canadas største by, tror jeg. Og fra Toronto til Ottawa, som er det stedet jeg skal til. Ottawa er hovedstaden i Canada. Og jeg vet egentlig ikke hva vi skal gjøre, men det blir bare veldig, veldig spennende. Vi kommer sikkert til å shoppe litt og gjøre litt forskjellige ting. Det eneste jeg gruer meg litt til er at det er kaldere der enn det er her i Norge. Så liksom, for noen dager siden så var det 24 minus. Så det er det eneste som ikke frister så veldig, da. Men så, ja. Jeg trodde dette her kom til å bli en litt lengre video. Men med tanke på at jeg skulle snakke om hva jeg skulle gjøre i vinterferien, som ikke har skjedd enda, som jeg ikke vet så veldig mye om enda, så blir det litt vanskelig. Men det var i alle fall min vinterferie. Hvis du har vært ute og reist alene, liksom utenfor Norge da, med fly, gjerne legg igjen en kommentar og fortell meg hvordan din opplevelse med det var. Og hvis du har noen spørsmål, så er det bare å stille den ned i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt jeg kan. Og hvis du likte denne videoen her, noe jeg tror du ikke gjorde, men ja, du kan gi en thumbs up, bare for å gjøre meg glad. Og så snakkes vi neste torsdag. Ha det!